Hei alle mennesker som ser på Tornsuits-kanalen for å bli oppdatert på iPublish-nyheter. Vi har nå laget vår egen kanal kun for iPublish-stuff. Så hvis du klikker på, kan du si, den videoen som er rett under her, en sånn gul linje som heter Videorespons, så kommer du til den offisielle iPublish-kanalen, og du kan se den første iPublish-videoen. Så check it. Men du kan gjerne subscribe for meg og fortsatt, men alt iPublish Dash vil skje der nede. Ha det fint!